høre middagshistorier. I dag var det travelt, men nå går det bra. Dessuten er det godt å stå litt på. Ved middagstid satt jeg i telefonen, som alle prater i vei. Men alt er stille nå. Kom når det passer deg, ennå er kvelden ung. Men hvis du tar en tur, skal jeg forklare deg. Kjør inn mot Haukeland, stopp ved lyset og venstre til neste lys. Venstre nok en gang, sving inn på veien vår. Pass på humpene, kjør bort til huset vårt. Det er det borteste, gå gjennom porten, men ikke slipp hunden ut, bare gå rett inn. Skriver dem ned, gjør jeg ikke det, glemmer jeg dem bare likevel. Ofte tenker jeg på en god venn, jeg vil gjerne si hei. Jeg tror jeg ringer nå. Den er borte, så jeg setter meg rolig ned. Slapper ordentlig av, plutselig er det der. Jeg slår nummeret, det ringer og det ringer, men ingen tar den, så jeg lar det ringe litt til. Ingen tar den, så jeg legger øret.